Stabæk som utligner til... Ballen spretter ut, og så reduserer Sarpsborg til 1-3 på det... Her er NRK Dagsnytt klokka 20. Russen i Ålesund opplever å bli trua etter pingvintyveriet denne uka. Fire russ er siktet for å ha tatt tre pingvinkyllinger og et pingvinegg fra Atlanterhavsparken. Russepresident Lars Standal Sørnes sier han har blitt trua med vold. Jeg har opplevd det her, ja. Og det rett og slett ekkelt. Personlig har opplevd voldstrusler og hat og degresjoner og alt grusomt. Hva gjør dere for å finne ut hva som har skjedd? Ifølge eksilgruppa Syrian Observatory for Human Rights. De antikke ruinene i Palmyra står på UNESCOs verdensarveliste, og det frykt for at IS skal ødelegge byen. En kvinne sendt til sykehus med nakke- og ryggsmerter etter en trafikkulykke i Sjusjøveien i Lillehammer i Oppland. To personbiler var involvert i ulykken, opplyser Gudbrandsdal politidistrikt. Å komme seg gjennom sikkerhetskontrollen på flyplassen kan være en prøvelse om du har på deg bunad. Derfor har Oslo Lufthavn åpnet en egen bunadssluse i dag og i morgen, det sier Hege Fellberg, sikkerhetskontrollør i NOKAS. Vi ønsker å ha et fokus på sikkerhet, men vi ønsker også å ha et veldig godt fokus på service, at folk som går gjennom her skal få en god opplevelse når de går gjennom. Og det å ha på seg bunad med masse søljer, kanskje kniver og sånt, det byr på noen ekstra utfordringer når de skal gjennom sikkerhetskontrollen. Det man kan gjøre er å si at nå kommer jeg med mine søljer, jeg ønsker at dere har et ekstra fokus på det, så har vi det. Ønsker de ikke å ta det av seg, gå gjennom metalldetektoren, så må man ta et ekstra håndsøk når man kommer på innsiden. Da skal vi ha fotball. I Eliteserien for menn sto serieleder Rosenborg for dagens utklassing. Og akkurat der!